før TNT så kunne jeg sikkert bruke et par dager for å kunne gjøre enkle summeringer. Men nå med et par tastetrykk så det veldig lett å slå opp, og det gjør at jeg bruker all måledataen vi har mye mer aktivt i mitt arbeid. TNTs visjon å gjøre alle dataene en kraftsystemanalytiker trenger for å vurdere en tilknytningssak umiddelbart tilgjengelige, sånn at analytikeren kan fokusere på å analysere framfor å leite rundt etter data. Det vi har laget jo en frontend-applikasjon som vi kjører i nettleser, som da tilgjengeliggjør veldig mye data på så enkel mulig som måte for analytikeren i Statnett. For noen år siden så var det en voldsom vekst i henvendelser fra store industriaktører, kraftprodusenter, som ønsker å knytte seg til nettet. Det som ble ganske åpenbart da, det var jo at analytikerne brukte veldig mye tid på å finne dataene de trengte for å vurdere sakene. Det analytikeren da ofte endte med å gjøre, var å måtte samle informasjon fra mange forskjellige systemer og sette det sammen i hver analyse. Og det endte med å ta 30-50% av tiden. Tid som vi så et stort potensial for her. Her det masse å hente. Vi startet opp som et produktteam, og da satte vi oss noen mål. Og det viktigste målet kanskje å gi rask tilgang. Så i løsningen vi har i dag, så kan de finne måledata fra hele norske kraftsystemet, og det mange tusen komponenter, 10.000-vis. Der finner vi målepunkter for 10 år tilbake, i en oppløsning på 10 sekunder eller mindre, hvis vi har det. Så man kan navigere sømløst. Målet vårt det var først å halvere tiden. De brukte på å innhente sammenstille og kvalitetssikre data. Etter hvert så økte vi det til 70%. Vi har eksempler på analyser som før tok en uke eller to, og som nå kan gå på noen timer. Mange ting som nå tar minutter, som før tok hele formiddager. Et veldig håndfast bevis på at det vi har laget effektiviserer Statnett, det at Statnett nå håndterer langt flere tilknytningssaker per ansatt enn tidligere. Vi startet jo å lage denne applikasjonen til en ganske liten brukergruppe på kanskje bare 20-30 analytikere som jobber med tilknytningssaker, med en antakelse om at dette kan komme til nytte for andre også. Og det har nå vist seg at det blir tatt i bruk i flere og flere steder i Statnett. Og nå har vi opp mot 150 brukere i da 20-30 seksjoner. Og det jo veldig givende å tenke at det vi lager kan brukes i da også andre, helt andre prosesser enn det vi hadde tenkt. Hei, jeg heter Susanne, og jeg jobber som driftsplanlegger i Statnett. For kraftsystemet så må man drive vedlikehold som ved alle andre ting. Og for å kunne gjøre det så må vi ved jevne mellomrom koble ut ledninger. Og en av våre kjerneoppgaver som driftsplanleggere, det å passe på at det går trygt for seg. Da tenkte jeg at jeg skulle vise et eksempel på hvordan jeg bruker TNT i min hverdag. Så her har vi et kart over hele Norge, og jeg kan lett zoome meg inn på en enkel linje. Ved å klikke på den kan jeg også legge den til chartet. Så jeg kan legge til en eller flere linjer inn i et chart, sånn som her. Og tidligere så brukte jeg veldig mye tid på å manuelt bearbeide denne dataen. For eksempel hvis jeg ønsket å finne summen av hvor mye effekt som hadde gått på disse to linjene. Det kan jeg nå gjøre enkelt ved bare å klikke her og legge til en sum. Da får man summen her. Så kan jeg også enkelt få dette vist som en varighetskurve. Og her ser vi også at vi har dataen for veldig mange år. Hvis jeg ønsker å bare se hva som har skjedd den siste tiden, så kan jeg zoome lett inn her. I applikasjonen her kan jeg gjøre enkle beregninger, som for eksempel å summere. Men hvis jeg ønsker mer avanserte analyser, så kan jeg også eksportere denne dataen til Python her, og fortsette vurderingene der. Problemet vi jobber med det generelt. Over hele verden så det kunder som ønsker å knytte seg til kraftsystemet. Det også et veldig motiverende problem å jobbe med, fordi dette nøkkelen til at man skal få ned klimagassutslippene. Som et designprosjekt så har det vært unikt å ha kjempegod tilgang på brukere, og så et ekstremt rikt datasett, som kanskje et unikt datasett i Norge. Og ekstremt takknemlige brukere.